I'm hot. All right. Vil du ha dragen? Show them you're sporty. I'm hot. All right. Best believe. I'm hot. Trener du ofte det, eller? Hva er det du kjører for nå? Er det mer sånn aerobik, eller er det... Løper du mer, eller? Salsa. Hæ? Jeg danser salsa. Smooth motions. Salsa. All right. Jeg er sikkert like flink i salsa, altså. Til badring. Til hva da? Badring. Altså kroppstrening. Jeg trener når som helst, er det. Jeg skjønner det. Det er for mange kalorier, vet du. Du er ikke tilfeldigvis sosiologistudent, eller sånn? Hva for noe? Psykologi eller sosiologistudent? Nei. Mer sånn rundt og trener. Life's too short. Too steady. All right. Det er viktig å fokusere litt på kroppen, altså. Hvis du ser på... Hvis du ser på den... Den har jeg jobbet for i 7 måneder. Bare? 7 måneder bare. Så... Great biceps. It's a great one. Du kan kjenne det her. På, hvis du ser den som... Den er ikke tilfeldig. Den kommer av gjentatte øvelse her. Så har du, du kan også ta den bak. Da står det mer sånn. Du kan gå ned her samtidig. Sånn. Da tar du lår. Og så tar du armene parallelt. All right. Da får du liksom... Får liksom... Får det...